Hei! Så kjekt at du ville være med. I dag så har jeg lyst å fortelle en historie fra Bibelen. En historie som jeg liker så godt. Det er en historie som forteller om at Gud, han kan gjøre store mirakler. Sånne ting som ikke mye mennesker kan klare å gjøre. Til og med ikke en tryllekunstner kan klare å gjøre det. Det er bare Gud. Og den historien, den er fra når Jesus gikk på jorda. Og Jesus, han var sammen med vennene sine. Jesus, han hadde mange venner. Og de fulgte Jesus overalt. Og denne dagen så var de gått opp i fjellet for å være sammen med Jesus. Men Jesus, han var blitt nok så populær. Det betyr at det var veldig mange som likte han. Så det kom veldig mange mennesker. For de hadde hørt ryktene om at Jesus, han var der oppe i fjellet, sammen med vennene. Så de kom, de også. For de elsket å høre når Jesus fortalte historier. Ja, fordi at han var sånn kjempegod historieforteller. Og han fortalte de ting som de ikke hadde hørt før. Og han snakket til de om Gud. Og denne dagen så skjedde det noe helt spesielt. Når Jesus hadde snakket lenge, og barna begynte å bli sultne, så kom disiplene, altså vennene til Jesus, så kom de bort til Jesus og sa de, barna, de er så sultne nå. Sånn at nå tror jeg vi må få i dem noe mat. Og da var Jesus fort til å reagere og si at ja, men det er jo ikke bare barna som er sultne. Jeg er også sulten. Jeg er sikker på alle er sultne nå. Vi må gi dem mat, sier Jesus. Da så disiplene på hverandre og de syntes dette var litt rart. Jesus, vi kan jo ikke gi alle disse menneskene mat. Da sa Jesus, har dere ingen mat? Jo, var det en som sa, det er en liten gutt som har fått med seg matpakke, og han har 5 brød og 2 fisk. Ja, sier Jesus. Hent den maten. Hent maten. Og da ble vennen til Jesus, de ble litt forskrekket, for skulle Jesus spise maten til gutten? Det var ikke likt Jesus. Men de hentet maten, og gutten ga Jesus maten og sa at han kunne få den. For gutten, han hadde lært at han skulle dele. Jesus strøyk på gutten. Så fint at du deler. Men jeg skal ikke spise all maten din opp. Du skal få du også. Og så gjorde Jesus noe som alle syntes var litt rart. Han løftet de 5 små brødene og de 2 små fiskene opp mot himmelen. Og så ba han til Gud, så sa han, Gud, kan du velsigne denne maten? Så vi alle kan bli mette. Og så ba han vennene sine om å gå og samle inn noen kurver sånn at de kunne legge maten oppi. Og ettersom Jesus begynte å bryte av brødet og av fisken og legge det ned i kurvene, så ble det mer og mer mat. Det ble så mye mat at både barn og voksne ble mette, alle sammen. Og vennene til Jesus, altså disiplene, som de ble kalt, det betyr venner. De ble stappmette. Og det gjorde Jesus også. Og det gjorde den gutten også, som hadde delt matpakka si. Tenk så fint at den gutten hadde lært å dele. Og tenk så fint at Jesus var der.
flott at Gud velsignet maten, sånn at det ble nok til alle sammen. For det å velsigne, det er det bare Gud som kan, på den måten at det skal bli et stort mirakel ut av det. Men så kan han hjelpe oss også. Så sier han til oss, hvis dere gir, så skal dere oppleve at mine velsignelser vil bli stor. For jeg vil velsigne det dere gir. Og det lærte alle menneskene den dagen. At Jesus, han velsigner når mennesker deler av det de har. Og når vi deler av vår matpakke, eller av alt det andre vi har som ingen andre har, ja, da blir andre velsignet da. Da blir de kjempeglade, og vi kan hjelpe dem. Og på den måten så er vi også med på å hjelpe Gud, og så hjelper han oss tilbake. Og det synes jeg er veldig fint å tenke på. Og spesielt nå, som ting er litt vanskelig, fordi at vi må være hjemme fra barnehage og fra skole, og vi må være hjemme fra jobb noen også. Men vi kan allikevel hjelpe hverandre. Vi kan ringe til hverandre. Kanskje du kan sende en fin melding til bestemor eller bestefar, eller tegne en tegning og få mamma og pappa til å poste den i posten. Kanskje du kan gjør noen glad med å si noen fine ord til dem. Og når du sier noen fine ord til noen, så kan de bli velsignet og glad. Og sånn kan vi hjelpe hverandre nå i denne tiden. Og nå tenkte jeg at vi skulle si en setning sammen igjen. De som så på i går, de hørte at vi sa en setning. Jeg sa en først, og så gjentar dere. Og det er en sånn setning som kan være fin å ha, når dere trenger å minne dere på at Jesus han er med dere alltid. Og den setningen, den er sånn. Jesus passer alltid på meg, og jeg er alltid i Guds hjerte. Ja. Det er en fin ting å si til seg selv. At Jesus, han er alltid sammen med deg, og at du alltid er i Guds hjerte. Og nå skal vi synge en sang. Og Eivind, han sitter her henne med pianoet, og han vil spille. Og nå skal Eivind bare begynne å spille, mens jeg skal fortelle dere hvilken sang det er. Det er en sang som jeg synes er så fin. Og som vi har synget en del i kirken hos oss. Det er Jesus er troen min. Den kan være god å ha nå. Og huske på de ordene. Syng sammen med meg. Jesus er troen min. Jesus gjør gode ting i hjertet mitt. I livet mitt, han er hos meg. Jesus er troen min. Jesus gjør gode ting i hjertet mitt, i livet mitt, han er hos meg. Ja. Det er godt å vite at Jesus, han er troen vår. Han er hos oss, og han gjør livet vårt godt. Og vi kan være trygge når vi er med Jesus. Og når vi er redd, så kan vi gå til han, og så kan vi finne trøst i han. Og nå skal vi be en bønn sammen. Kjære Gud, ta hånden min. Slipp den aldri ut av din. Led meg på din vei i dag, og gjør meg trygg og god og glad. Amen. Håper vi ses igjen.